sitter jo jeg varaordfører i Åmot kommune. Hva betyr birkebeineren for kommunen? Ja, det betyr veldig mye det, birkebeinerrennet. Da kommer det jo massevis av folk hit. Og vi får jo vise frem bygda vår, og det er, alle vet hvor rena. Alle forbinder rena med noe positivt. Nå har det ikke nok vært drittvær i rittet da, i 2-3 år, men og likevel at mange forbinder rena med det, og det er veldig viktig for bygda vår. Ja. Så det er en massemønstring, så det ser vi frem til. Du er selv en ivrig birkebeiner. Hva gjør Birken til et arrangement det er verdt å delta i? Det er nettopp det at det er såpass mye folk, og så er det lokalt da. Vi som bor her og er litt aktive, vi er nesten programforpliktet, vet du, til å være med på dette her. Og jeg synes det er fryktelig moro når det er massevis av folk over hele fjellet, både renn og ritte. Det er i en sånn fin lagfølelse, det er folk alle stand, så det er moro. Vi hørte at du ble skadet i fjor. Hva er motivasjonen din til å delta i år? Ja, jeg må jo prøve å komme tilbake da, for i fjor så var det jo ingenting. Jeg var jo borte hele fjoråret, så, og det, jeg merker det. Det blir litt tyngre å komme tilbake, så jeg er veldig spent på hvordan det vil gå i år, altså. Hvordan har treningen din lagt opp for årets ritt? Nei, jeg har jo prøvd å få kjørt like mye som jeg har fått gjort tidligere da, men selv om jeg ikke akkurat har så fryktelig mye små barn og slik å passe på, så er det ikke hele tiden tida strekker til. Jeg driver med litt politikk og slike ting, og da er det mange kvelder slik som går bort, men det du har lyst til, det får du som regel tid til, altså. Hvordan er treningen lagt opp den siste uka? Nei, den siste uka er det veldig, veldig rolig. Vi kan jo ikke bare kvile, vi må jo prøve å kjøre litt, men i hvert fall nå de to siste dager blir ingenting. Jeg hadde litt økt i går, men du må jo prøve. Det er jo veldig mye som skal gjøres med sykkel da. Mekker og pusser, og så den må jo være i orden, den, vet du. Så vi har nok å fare med. Hvor har du sykkelinteressen din fra? Nei, det vet jeg egentlig ikke. Jeg har jo egentlig begynt med dette her i godt voksen alder. Jeg var egentlig på en matstasjon innpå her i år i 99. Og Ida, hun yngste datteren vår, gikk i skolekorps, og vi hadde sånn, var på en masseånd hit på Aksjøen. Da sa jeg til kona mi at dette må da gå an å være med på. Det var, så jeg veldig moro ut, og da begynte jeg å sykle, og siden da så har jeg vært med hvert år. Så det var det. Er det noe spesielt du frykter for under årets ritt? Ja, det er som sagt så deltok jeg ikke i fjor. Da var det fryktelig bløtt og kaldt, men to år så var jeg med. Og det som er det verste for meg som har briller, og sikkert for mange andre, det er at dette med den spruten, altså den søla, når du kjører et ritt, vet du, så er det gunstigste som er å ligge bak mannen foran. Og når du gjør det slikt vær, så får du hele sølespruten midt i ansiktet. Og jeg hadde virkelig problemer i fjor i etterkant av rittet, før du får så mye grus og slik. Så det er selve regnet og slik, det er jo likt for alle, og det er for så vidt den spruten, men jeg er litt bekymret for det, altså. Da må du prøve å ta noen forholdsregler da, i forhold til det. Det er vanskelig. Det er spådd dårlig vær til helgen. Vil det påvirke deg på noen måte? Ja, det er klart det. Meg som mange andre. Mange sier at når du stiller deg opp ned på gata på arena her, og du striregner og skal kjøre til Lillehammer, at det er galskap, så det er kanskje det, men det er jo en utfordring også. Det viser seg jo det at selv om nå er tredje året at det er grisevær i Birken, så legger det noe demper på den totale interessen. Altså. Det er like stort fremmøte, tror jeg. Har du noen spesiell taktikk under Birken? Nei, egentlig ikke. Det er jo, det kommer litt an på hvilken gruppe og slikt var det, men det er jo bare å prøve å henge med så godt som mulig hele tiden. Opp til seter da, for eksempel. Og det er veldig viktig at du får kjørt i en gruppe som kjører fort da, og fortere du kommer opp til seter og kan få skyss videre, og bare er det jo. Så det er bare å stå på det fra start til mål. Går du for seier i klassen din i år? Nei, jeg gjør nok ikke det. Jeg var nummer to da, i 2007, så det ga jo litt mer smak det, men nei, i år så har jeg fått trent for dårlig, og jeg var jo borte hele fjoråret, og det har jo vist seg på de ritta jeg har vært, så jeg har nok en liten vei frem, men 10-20 kanskje, gjør vi det, så er jeg fornøyd. Tusen takk, lykke til!